Hallo, god uke, og hjertelig velkommen til en ny fredagsakis. Og i dag så skal jeg faktisk prate om verdens kjente mystiske skapninger. Ikke monster, det mye mer grått. Men skapninger vel og greit å si. Vi har faktisk veldig mange ukjente og mystiske skapninger vi har her i verden. Vi har blant annet det mest berømte Loch Ness-monsteret da, i Loch Ness. Det mange spekulasjoner på om den har faktisk dukket opp et eller annet måte. Og så det faktisk veldig sånn at sånne forhistoriske dinosaurer, sånne langhalser som bor under vann, fortsatt eksisterer. Ja, hva tror du om det, folkens? Og ikke minst så har vi et eget sjømonster her i Norge da, på Seljord. Og der var det, jeg husker ikke når sist gang noen har publisert en video på, der en av innbyggerne i Seljord filmer en svær skapning som svømmer rundt i vannet ved nærheten av overflaten. Jeg synes det bare... Hva det fælt da? Det bare på... Sorry, unnskyld. Det var ikke min mening da. Sørst da. Sånn. Jeg beklager virkelig det. Jeg synes at Seljord-monster er en veldig, veldig merkelig skapning, altså, for at den dukker nesten aldri opp fra havoverflaten. Altså, det er ingen ny bevis på at den monster-skapningen hvordan ser ut egentlig. Så innbyggerne i Seljord, eller de som styrer byen da, har bestemt seg for å bygge, har faktisk bygget en utsiktstårn i nærheten av Seljord. Jeg tenkte bare, ja, det er verdt et forsøk om å se om vi kan finne og filme bevis på at denne sjømonster fortsatt eksisterer. Som de gjorde for litt siden da de tok filmet det. Men... På en vakker dag, så vil den sikkert dukke opp hvis det er folk i nærheten. Og nå får vi bare fokusere på en annen type mystiske skapninger. Vi har blant annet Bigfoot for eksempel. Og denne vanlige Bigfooten som tror at den har bodd i Everglades i Florida. Den har faktisk flere slektinger enn bare de som bor i Amerika. Det er blant annet har slektinger i for eksempel i Australia og i Vietnam, Kina, til og med i Himalaya. Altså i Himalaya, og det er den Bigfooten kjent for å kalle seg for Yeti. Det er jo mange som kjenner til Yeti, eller på godt norsk, den asylige snømannen som bor oppe i Himalaya og nord opp mot Sibir. Det er jo veldig greit da. Men jeg husker at jeg så på en episode med Destination Truth, som er en veldig berømt paranormal serie, der et team reiser rundt over hele verden på jakt til mystiske skapninger, og på spøkelsesjakt på de fryktelige stenene som de aldri har vært utforsket før. Som for eksempel Kung Tutankhamons gravkammer og i Chernobyl. De har vært der. Og så blant annet vært i Pompeii. Men jeg skal ikke prate om spøkelser, jeg skal faktisk prate om mystiske skapninger. De har blant annet vært i sesongåpningen av sesong 2, så reiser de til Himalaya for å lete til bevis på en yeti. Og de har med seg en naturguide som guider dem til det området der folk har sett yetiene flere ganger. Og mens de var ute og lette etter spor da, så fant de en svær fotavtrykk
i en liten gjørmete område. Og fotavtrykket er faktisk så tydelig at de må ha bevis, de må ha med det hjem. Så det de gjorde, er at de tok med seg en liten tok med seg støpeutstyr, støpe litt sement opp på fotavtrykket, og så vente noen minutter, og så bare ta med det fotavtrykket tilbake til stasjonen. Og der ble det Charles Gates, som er lederen av det teamet, vist fram for pressen. Du kan se bildet her. Der han holder det svære fotavtrykket til Yetin og stiller mange spørsmål. Og det vil si at det er faktisk en yeti som bor oppe i Himalaya. Dette er det beste beviset de har fått, hatt, funnet så langt. Jeg tror på det at yeti fortsatt bor, lever oppe i Himalaya. Jeg veit ikke hvor mange yeti som bor der oppe, så jeg er faktisk helt Dette er et mysterium. Jeg syns det er veldig kult, det. Altså, når jeg tenker med de små Altså, vi går tilbake til Vi hopper tilbake til fra størst til minst. De har også blant annet vært i Irland og lette etter en leprechaun. Du får et bilde her. Det er jo mange som kjenner til leprechaun som små alver med sånt skjegg sånn, og så med grønne klær, firkløver, som står ved siden av en gryte med gull og spyr ut regnbue ut av gryta. Det er jo en veldig kjent frontfigur for Irland. Det er noen personer de har snakket med, som sier at det er Leprechaun som fortsatt eksisterer. Det er ikke det, ikke det, det er faktisk om det virkelige. Så når de skal i begynnelsen av hver når de skal lete etter Mrs. Skapning i Når de skal sette i gang og reise til et nytt sted for å finne en skapning som de er på jakt etter, da, så har de laget en 3D-animasjon av de skapningene. Og i dette tilfellet så fikk de opp en så har de skapt en 3D-animasjon av Leprechaun, som du kan se her. At skjegget, det matcher helt, men den har nesten ikke noe klær i det hele tatt. Jeg syns bare det er veldig kult, men jeg husker ikke hvordan det har gått. Jeg husker faktisk ikke noe ting. Men jeg syns det er veldig moro at de prøver i hvert fall å lete etter de nye skapningene. Og så har de blant annet vært i Amazonas. På jakt etter en svær anakonda som sier folka at de menneskene som bor midt i Amazonas De fortalte dem at de ser en kjempediger anakonda som er på over 10 meter høy. Men de fant anakonda, men det er bare en vanlig anakonda. Og det er mange som tror at det er fortsatt en stor slange som eksisterer som bor i Amazonas, som er mye større enn de vanlige anakondaene. De har altså blant annet vært oppe i ja, i Alaska for å lete etter en legendarisk Thunderbird. Som er faktisk mye større fugl enn vanlig hvithodehavørn. Og den er jo kjempediger. Og så er det mange av de indiafolkene som bor i mosker Hva er det de kaller de folka som bor der oppe, egentlig? Så skriv i kommentarfeltet, jeg husker det. Eskimoer, ja. De eskimoene har sett den svære fuglen, og det er faktisk mange totemperler som formet den legendariske Thunderbirden. De har ikke funnet noe bevis, men de så noe svært. Jeg synes det er veldig kult, da. Og så tenkte jeg at de har også blant annet vært i Sverige. Ja, i den siste sesongen av Dressing Rooms så dro de til Sverige 2 ganger.
Den gangen der jeg skal på en spøkelsesjakt på en øde øy utenfor Stockholm. Og den andre gangen så er jeg på leting etter en sjømonns-sjøskapning. Et såkalt sjømonster, for å si det på en annen måte. Jeg har ikke sett denne episoden, og jeg har ikke og jeg veit ingenting om de har funnet bevis på sjømonster etter et annet sjø i Sverige. Men jeg synes det er veldig gøy og veldig super gøy å følge med, for jeg skal jo jeg ser jo fortsatt på Destination Tour. Jeg har sett alt. Sorry. Ja, jeg har aldri sett noen av episodene fra den siste sesongen. Så jeg kommer til å se på det underveis, da. La meg se. Og så Ja. Jeg husker jeg så på en episode der de ble jaktet etter en varulv i Er det Bulgaria, eller? Nei, jeg husker ikke. Men de dro et eller annet sted i et eller annet land i Europa på jakt etter varulven. Det synes jeg er litt sært. For at varulv, det er en slags det er en mystisk skapning. Der mennesket blir til varulv når han ser en fullmåne. Det er mange som kjenner den myten, da. Men tror dere at varulven eksisterer? Og hva med Dracula? Tror du den eksisterer? Eller, nei, ja. Jeg vet ikke. Men hvis det er en mystisk skapning som du tror eksisterer, så skriv det gjerne i kommentarfeltet under. Ok, da har jeg faktisk prata lenge nok til fredagsakkisen. Da får jeg bare si tusen takk for at du så på denne fredagsakkisen. Så ses vi til en ny video. Ha det bra. Tonight we're running on the right track.